Det er ikke rart. Det går ikke an å sove her, vet du, med alle der. Nei, det gjør ikke det. Jeg går rundt. Ja, jeg jo. Jeg tror jeg tar med senga mi, altså, i tilfelle. Hvis vi ikke skal være her mer, så har vi ikke seng. Så jeg tenkte, er det ikke lurt å kanskje ha med seng eller noe? Jeg vet ikke. Ja, det er lurt. Åh, det bråker så fælt her, men hva skal vi gjøre? La inn... Hva skal vi gjøre? Ok, da. Skal jeg lese boka? Ja, gjør det da. Skal jeg lese? Jeg tror jeg leser i boka, ja. Skal vi se. Fortsett med oppdagelsesferden deres. Ja, det vet vi jo da, men liksom... Altså, hvordan skal vi komme opp? Nei! Ja, det er vann. Jeg traff vannet. Ok, jeg ser det. Åh, hallo gutta. Har dere også falt ned, eller? Og de må ha hatt sett sjokk de også. Ok, nå må vi tenke. Du? Ja? Carl? Hvordan? Det er det som går her. Her, hei, der. Det er Carl, hei Carl. Carl, hei. Hei, du ser skatt. Så har jeg hørt rykter om det her inne, du. Åh, sier du det? Hvorfor går du fra oss, Carl? Hei, kom hit da, Carl. Carl. Carl, ikke. Han går bare ifra oss. Ja, jeg synes han har endret seg litt etter. Carl. Åh. Ja, hei, Carl, kan du stoppe opp litt? Altså, nei, jeg falt ned. Hallo. Ja, Carl, ikke stikk han. Nei, jeg vet ikke, han stikker av. Nei, se her. Her er nede i portalen. Oi, se på den da. Jeg ser det. Hva har skjedd med dem? Å nei, nede i portalen er ødelagt. Hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke noe... Har du, Nico? Nei, det jeg ikke har. Jeg tror jeg må hente hjelp. Ok, ja, men da gjør du... Skal du gjøre det da, Carl? Liksom... Å, du har helt panikk. Du må... Vent litt, så henter jeg hjelp. Å ja, ja, da henter jeg hjelp. Han var veldig... Han var veldig, hva skal jeg si? Han var litt sånn... Han var litt merkelig. Ja, og så fikk han veldig panikk, så du det? Ja, han bare... Hva skal jeg gjøre? Altså liksom... Ja, men nå får vi jo hjelp til det her, da. Ja, det er nice, det. Ja, det må jeg si, det er veldig bra, det. Ja, jeg har masse sånn svampebob, alt jeg vil si. Svampebob. Så får vi vente på hjelp. Oi, jeg kjente en lags på... Oi. Oh my shit. Hva er det? Shit, er vi stengt inne eller noe, eller? Carl, du må hjelpe oss! Nico, kom. Vi må sjekke ut hva det er for noe. Ja, jeg blir med. Hvor er du? Der er Carl i hvert fall. Har du finnet noe hjelp? Carl, se hva som skjedde her da. Han stresser fortsatt. Carl. Vent litt her, så henter jeg hjelp. Ja, men det sa du akkurat. Å, nå er du enda mer stresset. Carl, ikke... Nico, jeg er litt stresset jeg, altså. Å nei. Carl, du må... Ja, det er snakket for å hente hjelp igjen. Hva er det som er med Carl? Det ble litt mørkere. Der oppe. Jeg vet hva vi gjør. Har du pickaxe? Ja. Vi går bort og ødelegger eggen. Ja. Da kommer vi oss ut. Da er det plutselig ikke noe mer problemer hvis vi går og bare ødelegger den. Da, så jeg tror Carl var litt stresset. Ja, han var nok. Men vent, han kom seg inn. Da må det være mulighet til å komme seg ut. Ja, se. Jeg fikk hvertfall ødelagt det. Ja, så bra. Nei. Å nei. Da ser du tilbake, Sondre. Nei, jeg begynner å brenne. Jeg tror ikke det er lurt at vi fjerner det. Nei, det er all Dr. Sett. Unnskyld. Jeg tror ikke... Er det han som pønsker på det greiene her? Jeg vet ikke, jeg fikk i hvert fall... Jeg begynte å brenne litt. Å nei. Halla. Hva? Det var lett. Hva er det? Nei, det var en spider der. Det er bak deg også! Oi, takk for at du drepte den. Skal vi gå litt rundt og se hva vi kan, om det er noe utvei? Uten at vi trenger å ødelegge noe? Ja. Eller skal vi vente par, eller skal vi gå videre? Nei, vi kan sjekke litt, han roper sikkert, eller han er stresset uansett, så.
Han var veldig stressa, Han det var må jeg si. rar. Han var rar. Han var litt sånn merkelig. Det er stengt av hele veien her, Sondre. Til og med oppover her så er det stengt av. Det er helt Ja. umulig å komme seg. Ja, se her da. Umulig å komme seg opp her. Jeg hopper opp på trærne for å få litt bedre oversikt. Men altså, jeg tror vi er lurt igjen. Det kan ikke være mulig. Nei, ja, men åh. Vi blir alltid lurt, vi. Ja, vi gjør det. Her er den Enderman. Pass deg faen. Ikke se på han. Vi later på ting. Ingenting har skjedd. Hvor er det? Jeg tror jeg ser Carl der oppe. Nei, det er ikke. Nei, det er en annen mann her. Er det en annen mann her? Det er doktor. Det er doktor Sett. Doktor Sett, gjem deg bak tre. Gjem deg bak tre. Det var doktor Sett. Hysj, vær rolig. Du må være rolig. Vent da, vi snikker oss. Ja, vi gjør det. Pass på at han ikke ser det. Det står skjøter. Skal vi gå bort til det? Hallo? Hei. Hva står det her? Hei. Dere hjelper meg. Dere hjelper landsbefolkene. Dere sa dere var på min side, så dere får straff. Dere 12 stacks med fin stein skal i kisten. Dersom dere ikke fasta, gjør dette, får dere aldri dere selv ut, Dr. Sett. Hei, det er han. Der. Hallo? Hallo, Dr. Sett. Jeg tror han har bare lagt igjen et spor av han selv, sånn at vi vet hvordan han ser ut. Finstein, oi. Det er mat! Ja, det er mat! Nei, ikke spis det, det er poison. Poison. Ja, da jeg regnet med, det var et eller annet han skulle gjøre. Men, hvorfor får vi blengt? 12 stacks med finstein. Men, hvorfor har vi fått, hvorfor er det Blazewood? Oi, ja, hvis du ser inn i kista, så tror jeg alle 12 stacks skal ligge inni de Blazewoods'a. Ja, det er sikkert det, men, skal vi gjøre det? Ja, men vi må jo gjøre det. Hallo, vil du bare være her inne? Vil du bare være her inne? Jeg vil ut. Nei. Nei, men vent da, jeg tror jeg kanskje har en pickaxe. Nei, det har jeg ikke. Ja, men det har jeg. Jeg har veldig bra pickaxe. Ja, for jeg tenkte at, han brenner jo oss hvis vi ikke gjør som han sier. Ja, og så må vi... Og han gikk oss hele tiden. Vi må finne en stein, så kan du... Ja, du kommer ned hit. Nei, hva for kul da. Det trenger vi jo. Ja. Har du en lys? Det kan jeg sjekke, vent litt, for å se i inventoryen min. For vi trenger masse stein. Ja, det gjør vi jo. Jeg trenger egentlig ikke det. Jeg vil se, har jeg noe lys egentlig? Jeg har noe torch. Ja, kan du lyse opp her nede? Ja. Vent litt, skal vi se. Da må jeg bare komme meg ned først. Sånn, og så sånn da, og så kan jeg bare gjøre sånn. Hvor er, skal vi se, ja, torch? Ja. Ja, ok, jeg skal, hvor skal jeg sette lyset da? Skal jeg bare sette det litt rundt? Ja, gjør det, det må være lyset der. Sånn, og sånn, og sånn. Da har vi litt lys i hvert fall. Ja. Skal vi se, nå har jeg 38, det er ikke 38. Men vi kan jo begynne å... Har du crafting table? Det kan jeg sjekke. Nei, det har jeg ikke. Har du en wood? Nei, kan ikke du opp og ta crafting table mens jeg... Oi. Jo. Mens jeg driver og samarbeider. Nei, da kan jeg gi deg torch. Ja, gjør det da. Men, ja, den pickaxen din var jo ikke så bra som du sa da, men det er greit det. Stein? Nei, her, jeg hadde jo en diamond. Det kan være Dr. Sett som har gjort noe igjen. Åh, jeg hadde diamond, det gikk jo superfort. Ja. Men det ser lite ut som vi får oss ut herfra dersom vi ikke finner 12 stacks med fin stein, altså. Det er ikke vanskelig å skaffe det, da. Nei. Skal vi se... Da bare kaster jeg egentlig den pressure platen der, for den tror jeg ikke vi har bruk for. Jo, jeg kan det. Bare ha den. Ja, men vet du hva jeg gjør imens da? Da legger jeg den opp og sånn. Det så litt fint ut.
Skal vi se. Hva er det vi trenger egentlig nå? Nå trenger vi furnace. Har du nok stein til det da? Nei. Og så må vi brenne stein, for det skal bli fint. Ja, men da kan vi jo... Da kan jeg bare gå inn i crafting-tablet, og så lager jeg tre furnaces, og så setter vi de sånn, så sånn, og sånn, kanskje, eller noe. Fordi da, skal vi se, du har lagt inn litt kull her, ja, og så kan jeg bare putte litt inn i der, og så litt inn i her. Og så tenkte jeg bare da at vi kunne dele opp steinen, sånn at det er mulig for oss å... Liksom splitte, men da trenger vi mer, men har du litt stein? Jeg har masse stein. Å, du har laget deg diamond pickaxe? Ja. Så bra. Vi må jo det for at det skal gå litt fortere her. Ja, det må vi jo. Se, vi lager jo sånne der greier rundt Arion. Vi trenger jo egentlig ikke Arion, vi har jo så mye diamond. Ja, det har vi jo. Ja, har du tre stein til meg, eller et eller annet mulig, for da kunne jeg lage meg en pickaxe til? Så bra. Helt andre! Se her borte! Se her! Se, er det bare meg, eller kan du se noe rødt der inne? Ja, ja! Wow! Nei, skal vi bare gå inn der nå, eller? Jeg vet ikke, jeg har egentlig ikke lyst. Jeg er så sikker på at han kommer til å brenne oss. Ja, jeg også. Kan ikke dø, for hvis vi dør, så er det ikke noe jul, og det er kun vi som klarer å få fikse opp i det her, fordi du så jo hvordan han Carl var, han var jo så forvirra. Ja, han var det. Han var absolutt... Han har jo ikke kommet tilbake, eller han gidder ikke hjelpe oss engang. Idiot, ass. Ja, nei, jeg synes ikke akkurat at han var så veldig grei. Han var bare... Han var ikke til hjelp, egentlig. Nei, han var ikke det. Men, det... Altså, vi har jo ikke så veldig mange valg. Da må vi bare få gjort det her, og der står han, Dr. Seth. Står og stirrer. Det er ikke moro. Det er ikke noe gøy å være her nede. Det er kaldt, da. Ja, det er det. Fakkerne hjelper nesten ingenting. Nei, det er jo selvfølgelig mulig å... Hva heter det? Varme oss med lava og sånne ting, da, men... Det er ikke så lurt. Nei, altså, jeg er ikke så veldig... Hva heter det? Så veldig kjent med lava. Jeg er mer sånn at jeg dør av lava. Sånn. Ja, det er ikke du. Jeg er veldig uflaks med lava, egentlig. Altså, lava er en veldig... Du bare brenner og brenner. Spesielt parkour, lava og... I hvert fall det å bygge ting, det er ikke min greie i det hele tatt. Så jeg skjønner egentlig ikke hvorfor de satt meg inn på det oppdraget her, Sondre. Ja, så er det meg, da. Ja, men du er jo litt flink, da. Nei, jeg vet ikke. Jeg bare føler du er flink. Jeg vet ikke. Skal du opp og lage ny? Ja. Dr. Seth er nærmere. Nei! Jo. Er han kommet nærmere oss? Ja. Kan mot deg? Se da. Jeg liker ikke deg, Sondre. Jeg liker ikke. Han står og ser på oss. Vet du hva, Sondre? Vet du hva jeg tror kanskje kan hjelpe? Hvis vi gjør sånn her. Ja. Sånn, da ser vi det ikke så mye. Men hvis vi sperrer den inne, da tror jeg han gjør oss veldig... Eller et eller annet sånt. Og... Det var mer å fyre med, Nico. Au, Sondre! Jeg brenner! Jeg tror ikke det var så lurt allikevel. Hvorfor brenner jeg? Skal jeg fjerne veggen? Jeg tror det er derfor. Jeg tror han vil se hva vi gjør. Ja. Nå vet vi i hvert fall hvordan Dr. Seth ser ut. Han har sånne lysende øyne. Jeg liker ikke det. Ikke jeg. Å, det er skummelt. Skal du allerede begynne å legge der? Ja. Hvorfor ikke? Har vi noe mer i kista? Ja, vi har masse finstein i kista vi da. Nei. Vi hadde en... Nå har vi over en stack. Vi har 1,5 stack. Wow. Ja, men... Hallo, det hjelper da. Jeg bare fyller opp med stein her og sånn, ja. Gjør det. Vi må finne mer kull. Absolutt. Kull, det er noe vi absolutt trenger. Dette tar så mye av tiden vår, og jeg tviler på at vi kommer til å klare å ta og finne den julesteinen før tiden er ute, hvis vi fortsetter sånn. Nå har vi 2 stacks. Nice. Da
Da mangler vi 10 igjen. Du, har, vet du hva charcoal er for noe? Ja. Det kan vi jo lage. Ja, da kan jeg gjøre det du da. Det begynner å bli natt, Sondre. Det frister å gå og legge seg, og så fortsette med det her i morgen, og så la alle kistene med alle furnacene bare stå og brenne, sånn at vi får mer og mer. Ja, det er greit, så... I natt også, hvis du ser opp mot himmelen. Bortsett fra, vi har ikke så mye himmel, vil jeg si. Nei, vi har ikke det. Men vi må legge noe mer oppi... Nei, hvordan... Ja, det var det jeg visste. Senga kom til nytte. Senga kom til nytte, Sondre. Det var det jeg visste. Det kom til nytte. Ja, da tar jeg, og så legger jeg meg rett på siden av, da. Skal vi ta oss og legge oss? Ja, nå er jeg trøst. Hva er det nå? Han la meg jo. Ja. God natt da.